Gummibåtfestivalen! Bli med på årets mest idylliske festival i hjertet av Sørlandet 9.-12. juli. Få med deg artister som HEDEGAARD. Jace Everett. I wanna do bad things with you. Yeah, okay. Staysman Lazz. Sing rara alle mann, ta med og blande vann, og drekk deg til møkk og mann. Og en heil høy vandre. Running just to run away. Billetter og mer info finner du på gbfestivalen.no. Himla gilt etablert.